Det er jo en kjempefin rødspette. Den er kommet inn nå fra... Den er tatt lokalt her i Sør-Trøndelag. Det er jo artig. Kjempefin rødspette. Hei, jeg heter Ståle Sandvik. Jeg er ferskvaresjef på Meny Solsiden. Når vi legger opp ferskvarediskene våre, så har vi alltid en tanke bak det. Det er klart, ferske råvarer ser alltid freshere ut enn gamle. Spesielt fiskedisken, så passer vi på at råvaren kommer godt fram, og at vi bruker masse is, får fram hvor ferskt og fint det ser ut. Passer vi på at det blir så innbydende vi kan. Så her. Fersk og nyfanget lange fra Trondheimsfjorden. Sånne ting gjør at jeg føler meg heldig som jobber i en sånn bedrift som dette her. Fersk fleksteinbit. Også fanget ut på Rørvik, Trøndelag. Kjempeflott råvare. Og her, fantastisk fin lysingfilet. Helt nyfiltert. Magisk fisk med kjempegod smak og en helt spesiell konsistens. Veldig fløyelsmyk og mør tekstur på lysingen. Kjempefin matfisk. Vi passer på at vi pakker og presenterer ting i kombinasjon med farger og form og sånne ting, sånn at det ser mest mulig innbydende ut. Og så skal det gjerne inspirere til forskjellige, kanskje spesifikke typer av matretter, men også på generelt nivå, at du kommer inn og ser en bugnende ferskvaredisk. Da skal jeg legge lammet som nettopp har skåret i disken. Det som er viktig da, at jeg får bygd opp så vi får volym ut her. En hel lammebog. Pynter alltid opp disken fint. Lårsteik i skiva. Legger inn et rulleskinn. Tanken er jo at folk skal få lyst til å handle mat. Og da passer vi på alt fra kvalitet til farger til pynt. Ting som kan settes sammen i retta. Så det er sånne ting som vi jobber kontinuerlig med hele dagen.